Ja, jeg bare tar den, jeg. Se, ja, den jævla nudifen, da. Ja, hva ble jeg trykket på? Filmer du? Nei. Ja, se det fint. Men jeg vil spille på lagen min, da. Sett til siden. Oi. Det var sånn ringeton din, sånn her og sånn. Se på den, da. A killer with me. Den er jævlig å bli kvar. Godstater du, da. Pleier du å gjøre det? Ting på feil andre. Han er så konsentrert at du ikke får feil knapper der, da. Oi, ja, måtte være en ny bil. Filma. Oh ja, nå klikket kameraet mitt da. Nå der går jeg og sikker den der.